Da du begynte å skrive for barn, så var det på en måte annerledes enn det som var skrevet for barn før. Ja, det kan jeg ikke riktig skjønne, men jeg skrev det altså til et bestemt barn. Jeg skrev det til min sønn. Da var han tre-fire år gammel. Og så er det noe, hvis man skriver for barn, så skal man passe seg for å være barnslig. Man skal skrive sånn som man føler det selv. Ikke sånn som de gamle dager, det var noen sånne barnetime mennesker som bare pjattet. Da husker jeg begge mine sønner, både Klaus og Helge, de sa, det synes de var noe tøv. Du har selv fortalt om ditt møte med Margrethe Munthes barnesanger, ja, i barndommen. Ja, det kan jeg trygt si at hun synes jeg var fæl. Hun hjalp meg ikke det aller yngste. Hun kom med sånne moralske regler liksom hele tiden. Man skulle ikke komme inn i stuen uten å ta av seg luen og sånt noe. Du er veldig opptatt av dette å skrive for barn. Ja, vet du hva det kommer? Jeg tror nesten at noen som har vanskelig for å bli voksen, jeg kan ikke bli ordentlig voksen. Derfor er det kanskje at jeg liker å, ja, skrive for barn. Og nå har du vært opptatt av maurtua. Ja, det har jeg. Nå gjør jeg ikke så, de er så forferdelig flinke, det er noen unge mennesker som er alldeles fantastiske der. Og jeg gjør jo nesten ingenting. Men jeg synes det er fint at det kommer til sånt blad. Det synes jeg. Hva med barn og poesi? Jeg tror barn har veldig sans for poesi. Og jeg tror også det at man skal ikke bry seg om å tenke, nå må vi finne ord som et barn forstår. Det er mye morsommere. Altså, da jeg var liten, så husker jeg, jeg synes det var så morsomt med ord som jeg ikke forstod. Og da kunne jeg finne på noe omkring de ordene.